Ja. Hei, Trond. Det er hyggelig å være her I Vågaholmen. Endelig kommet fram etter en for så vidt fin reise. En trivelig fergetur ned hit fra Bodø. Så veldig godt å være fremme her. Hjertelig velkommen. Ja, og vi gleder jo oss nå til å utforske farvannet her på Helgelandskysten og rundt Vågaholmen her. Ja. Du har tatt med deg et lite kart her, ser jeg, hvor du har tegnet inn noen steder som kan anbefales. Ja. Hva det du vil anbefale å oppleve rundt her? Ja, det jo veldig mange plasser. Det vanskelig å velge ut noen, for dere skal være her I uka, og dere burde jo være I en måned. Ja. Så, men det klart, de nærmeste plassene her, så... Så vi noe mest godt kjent med, det jo, ja, du har Støtt, som ligger litt lenger nord, og du har Bolga, som I øy rett vest. Du har Myken langt ut I havet, så en eksotisk liten øy, livskraftig lite samfunn. Vi har Svartisen, vi har Klokkergården på Rødøy, vi har Selsevik gamle handelssted, vi har ja, Lovund og Træna, vi har Nordfjorden, som nasjonalpark. Melfjorden med en tam val, så jeg kan anbefale dere for å hilse på. Og en av de fineste fossene I Nord-Norge, så heter det Nattmoråga. Nettopp. Så det noe av det nærmeste her, så jeg nå vel å ta med. Ja, I morgen så, eller ifølge mannskapet på ferja vi tok ned hit, så var det meldt stiv kuling I natt, litt avtagende I morgen, men det betyr vel at det kan være litt tøft å gå ut I Myken I såpass utaskjærs. Ja, jeg vil si det. Det vil bli rimelig urolig. Så dere kommer dere ut, men når dere ikke har gått der før, så det jo... Det blir litt tung sky, ja. Ja. Så jeg vil ha ventet litt senere ut I uka, hvis dere får muligheten. Ja, og da det jo, passer det jo godt å gå litt inn I fjorden I stedet. Ja. Mm. Og så har vi jo tenkt oss litt sørover etter hvert da, ned til Lovund og sånn også, så videre nedover. Ja. Jeg har jo skykartet med det, men her jo. Herøy jo en fin plass, det jo et Eldorado med øyer rundt Dønna og Herøy. Ja. Og du har Nesna, og du har det som ligger på fastlandet. Så har du jo Vega og Brønnøysund, og der mange plasser. Mye å glede seg til. Ja, mye å glede seg til. Det en flott kyst. Ja. Tusenvis av øyer og ja, mange skjer. Ja, ikke sant? Det som du sier, at her kan man tilbringe et helt liv, kanskje bare på Vega, så, ifølge Jørn her, så ja. Med flere tusen øyer bare der. Mm. Apropos et helt liv, det blitt meg fortalt at du da driver syvende generasjon her I Vågaholmen. Ja. Fortell litt om det. Altså, det jo det utgjør et par hundre år. Ja, det en gammel god historie, kan du si. Det jo sjette generasjon da. Så, ja. Jeg har jo fire sønner, og de syvende generasjon, og to av de jobber, eller tre av de jobber nå I bedriften, og, men to av de skal på skole da, fra høsten da. Så det har jo vært en tradisjonell landhandel gjennom årtier, der ja, fisk for så vidt fra den tidligere tid, og landhandel og kolonial og post og ekspedisjon.
båtekspedisjonen har jo vært en del av virksomheten i tidens morgen. Så, og det har vi jo klart å utvikle da. I senere år spesielt hatt en fin vekst og klart å modernisert driften sånn at vi har livets rett. Ja, for nå driver du med alt fra byggevare til dagligvare til båter, så det er et vidt spekter av varer man kan... Ja, det er nok å holde fingrene i. Ja. Det er stort sortiment, og båt er jo bygd. Vi har jo for så vidt drevet med båt i flere generasjoner. Jeg vet jo at min farfar drev og selt tre båter for Rana, trevarefabrikk, og min far drev jo også, men vi, det var mindre båter, mer små motorer. Og, så det er jo en ca. 20 år siden vi begynte å satse med eget verksted og autoriserte mekanikere. Og, så det er jo siden da det har tatt av den båtbiten. Så i dag er jo båtavdelingen den største virksomheten. Det er det, ja. Ja. Hvilke båter er det du selger? Ja, Askeladden, den her P92 er jo en god selger. Ja. Askeladden generelt har vi selvt godt av. Det er jo, jeg har et inntrykk ut av at folk vil ha, de er veldig til å betale litt mer for å få en ordentlig god kvalitet. Og Askeladden er jo norsk og lager veldig solide og gode båter. Ja. Så de er jo veldig populære. De har jo utviklet seg veldig godt de siste årene også. Ellers er det jo Beneteau, selger vi. Vi selger silver, aluminiumsbåter fra Finland. Vi selger veldig mye av den her tradisjonelle øyenbåten fra Vestlandet, norsk produsert. Nettopp. Det selger vi så mange som vi klarer å få tak i det ja. Året. Så ja. Det blir et veldig bra marked. Det er jo en sånn all-round-båt, så ja. Folk kjøper gjerne som en nummer to-båt ja. For å ha til å feske og grise litt i. Ja, ja. Nettopp. Så det er en superbåt. Ja, og så har du, jeg ser det jo ligger en Marex ut av vinduet her. Ja, vi selger en og annen Marex. Ja. Vi er jo, jeg tror faktisk vi er verdens nordligste Marex-forhandler. Nettopp. Så det er jo litt skøy. Det er jo, Marex har jo veldig mange fine båter. Mange båter er jo litt, kanskje ikke egnet for det her tøffe kystmiljøet som vi har. For det er jo en del mer åpne båter. Mm. Så de har jo hatt egentlig, for våres marked så er den 375, den største utgaven per dato, er den som vi har selt litt av. Ja. Så kommer det en ny modell nå, så vi har store forventninger til den. Hvilken er det? En 33-foting. 33 Skandinavia. Det er en fornyet utgave av den gamle Skandinavia. Det blir jo med lukket kabin. Mm. Det blir en spennende båt, så jeg tror vi kan selge en del av her nord. Er det helårsbåtliv her, eller hva vil du si om båtlivet her på Helgelandskysten? Ja, jeg vil si at det er i stor grad helårlig. Det er jo veldig mange bruker i hvert fall båten i en lang sesong, mye lengre enn sørpå. Vi har jo ikke noe is her, vet du, så båten kan ligge ute hele året. Det blir jo litt sny og sånn, men det fer jo fort bort. Ja. Så noen velger jo å sette på land for å slippe å passe på båten, men veldig mange er på havet til i hvert fall ut i november og fra februar og utover. Mm. Det begynner å bli litt fisk i fjordene og sånn, så det er... Er det mye knyttet til fiske, eller er det å dra ut litt på holmer og finne, altså drive litt sånn... Kose seg her, båtliv. Ja, det er jo begge delene. Altså, det er jo, vi har jo selt en del daycruisere, faktisk store daycruisere, den senere tid i fjor og i år. Overraskende, egentlig, for det har jo vært litt mer lukket båteier som har vært tradisjonelle. Mm. Fordi at klimaet er litt variert her nord. Og gjerne ha varmeapparat, så du kan bruke den på vinteren. Så, men de fleste, kan du si, mest populære båtene er jo alle den her, og kanskje litt mindre, sånn kombinert båter. Der du har et lukket rom som du kan ha varme i, og du kan ha et akterdekk som du kan fiske og ja, drive med diverse aktiviteter ute, selv om det, ja, du får en sånn fin kombinasjon ut av det. Ja. Så det... Det er liksom, den mellomstørrelsen ligger jo på en sånn fra kanskje 23 til 30 fot.
Så det här konceptet i den här Askeladden P92:en är ju i så måte väldigt gunstig för det här kystmiljöet, för du får ett sånt svärt akterdäck och kan liksom bruka den till både socialt och ja. Och aktivt fiske. Eller allround båt. Ja. Det är det. Kommer det mycket båtar, mycket båtturister, alltså är det kommer många hit för att uppleva Helgelandskysten från Vestland eller från Östland eller andra städer i landet? Ja, alltså traditionellt sett så så brukade jag ju ha väldigt mycket kan du säga både segelbåtar och större krusare och sånt som kommer från Vestlandet och Östlandet och utlandet, inte minst. Maj och till i juni har traditionellt varit en sån sailbåt, alltså det väldigt många ska upp till Lofoten och då brukade jag komma in om här och men det har ju varit stilt i fjol och i år på grund av coronan så ja från de stora jåtarna från utlandet ja. Så där har varit mindre av de men det jag tror Helgelandskysten är blivit väldigt anerkänt och populär i senare år. Vi ser många tar båten norröver och och bi gärna i området här för att det är så mycket att uppleva. Ja. Så det är många ska till Lofoten för de har hört om Lofoten. Men du kan se du får inte en skärgården i Lofoten som du får på Helgeland. Så du kan ju bruka på ukesvis på Helgeland och få och ha en ny upplevelse kvar innan dag. Ja. Så det är det så fint. Och så är det ju mer inga skär så det är många möjligheter. Så jag tror det är bara så vitt starta den verkliga turismen här på Helgeland. Vilka städer är det de städer de då drar inom som på något sätt är de must see städerna här på kysten är det... Ja, det är ju bid så många fina platser runt här att men du kan säga i Skipsleja här så närt Skipsleja så är ju alltså Stött i Meløy är en väldigt populär plats. Du har Klokkergården på Rødøy. Selsevik handelssted på Selsevik er jo en veldig fin plass, og du har Tonnes, og du har Fjore innover, og Myken ute i havet, og Træna og Lovund, og så det er... Træna er jo blitt litt kjent gjennom Træna-festivalen, jeg tror ja. Mange har hørt om Træna i den forbindelse. Absolutt. Også kanskje fra værmeldingen i gamle dager, men... Ja, det er jo en veldig fin øy. Mm. Det er jo også en eksotisk øy som ligger omtrent like langt ut som Myken. Myken er kanskje litt mer nakent, for det er litt mer åpent å komme ut til Myken. Og Myken er mindre. Så, men det er to veldig fine plasser, så absolutt er verdt en tur. For det, du føler liksom liten der. Naturen blir så mektig når du kommer ut i havet der. Ja. Du ser liksom bare fjellkjeder innover landet, for det er langt. Det er jo en times tur nesten. Og Myken er et levende samfunn, med, til og med eget destilleri, har jeg lest. Ja, det Myken har vært veldig ekspansiv, og veldig dyktige folk som har bosett seg i Myken, og gjort veldig mange fine ting, og klart å skapt en attraktiv, ja, mye attraktivt, veldig god restaurant, to gode restauranter, og viskedistilleriet er jo en attraktion i seg selv. Myken fyr er jo veldig eksotisk og overnatt. Ja. Ble opppusset i fjor av denne eventyrlige opppussingen her, så reiste rundt. Nettopp. Ja, så det er blitt veldig fint. Mm. Det går an, det er jo attraktivt kan du si hele året. Det er jo like fint på vinteren å få en tur til Myken, for det er jo eksotisk med skikkelig sørvestkuling og storm så på vinteren, ja. Så på sommeren med midnattssol. Ja, ikke sant? Ja da, nei, det er kanskje enda mer eksotisk hvis du kommer utenlands fra, eller sør fra kanskje også, ja. Kommer her en vinternatt. Ja, absolutt. Kanskje til og med litt nordlys. Ja, det. Mm. Helt klart. Det er veldig fint nordlys på vinteren, så det, der har vi mye å gå på ennå. Mm. Det er sikkert. Men er det en velsignelse med turisme, eller er det litt sånn forbannelse, eller hvordan er det folk ser på det? Nei, altså jeg tror de fleste synes det er fantastisk at her er jo store arealer og relativt lite folk. Ja. Så det er jo ikke akkurat noen stor tilflytning langs nordlandskysten, så jeg tror veldig mange setter pris på turisme. Ja. Det blomstrer jo opp på sommeren, og det er jo yrende liv overalt på Holmarskjær og liv i alle husene, ja. Så det virker som folk søker tilbake til røtten og pusser opp gamle hus, og
Ja, de får litt jording ut i havgapet her. Kjenner for en annen, livet får en annen betydning, tror jeg. Er det det som har gjort at du har holdt ut, eller dere har holdt ut? Altså, det er jo blitt, som du sier, det har vært en del fraflytting, og en del kommer tilbake på ferietid og sånn, men dere har jo holdt det gående her da, i 7 generasjoner. Hva er drivkraften? Hva er drivkraften bak det? Ja, det er klart, stedet vi bor på er vi jo veldig glad i. Det er jo en perle, må man jo si, i all beskjedenhet. Og den roen man får, vi har lange arbeidsdager, og arbeid stort sett døgnet rundt nå på sommeren, men det er klart, når du kommer hjem og en søndag kan sette ned, så er det jo sjelefred og kan sette og slå ut over havet. Og jeg kjenner at det er stilt, bare hører fugleliv og kan gå i fjæra, og det er jo fantastisk. Det er jo, å bo i en by er jo... Jeg har prøvd det så vidt, så det... Det ga ikke mer smak? Nei, altså det er mange som burde ha opplevd kysten av Norge og virkelig fått kjent på det her, for det er fint. Mm. Jeg tror det er gjerne noe med meningen med livet når du kommer ut her. Så det er noe der som driver oss, og det er jo veldig artig at, syvende generasjon her har lyst til å bidra også fordi at de setter pris på den naturen og det stedet vi bor på. De er ikke betatt av akkurat bylivet. Vi har det er så lett vi ikke da kan ta hurtigbåt eller kjøre bil til Bodø eller Morana, og får du den opplevelsen du vil i byen. Ja, så lever man jo med en komfort og på en måte som man gjør i det moderne Norge. Jeg tenker på, for 7 generasjoner siden så var det ganske annerledes, ganske annet liv. Det er klart, det var mye mer tungvint, og alt skjedde i båt og dårlig fremkomstmiddel, så det var... Seil og årer. Ja, det var nok mye slit. Mm. Så det, der slipper vi mye. Mm. Vi sparer oss en del der. Mye gode hjelpemidler som gjør at det går an å ha en like bra virksomhet på landet i dag, så i byene. Så, ja. Det er jo, så ligger vi jo fint i skipsveien her, vil jeg si. Vi ligger veldig sentralt egentlig, midt mellom Bodø og Mo i Rana og Sandnessjøen. Og veldig mye av båtlivet foregår jo i dette området. Ikke i, kan si, Mo i Rana er så langt inn i fjorden at de, har jo, de som bor der har jo båtene her i distriktet. Ja. Så vi har veldig mye kunder, både fra Bodø og Mo og Sandnessjøen og lenger sør og lenger nord. Ja. Så jeg føler at vi ligger veldig gunstig til da. Lettvint på kaikanten og ja. Så, gode forbindelser med hurtigbåt. Og, ja, og du får frakt med hurtigbåten også, kanskje? Men, ja, vi gjør det, og har jo godsbåter, så går det også med last både nordover og sørover. Så, så, det, så båtsalget er en viktig del av virksomheten? Ja, absolutt. Båtsalget er blitt en betydelig del av virksomheten. Og, kanskje også litt feriefolk som kommer opp her og bor i... Ja, det er det. Så, vi har jo egentlig for dårlig kapasitet til å ta oss av alt. Det er jo sånn det blir nå, for det er jo... vi kunne ha doblet bemanning på sommeren. Og ja. Vi har litt dårlig areal, det er utfordringen vår nå. Vi har lite plass å utvikle oss på. Så vi jobber for å få mer plass, for å bygge ut og bygge større og ansette flere folk, rett og slett. Så bra. Det er planen. Mm. Ja. Men nå har det vel kanskje vært spesielt stor etterspørsel etter båter. I alle fall har jo bransjen generelt opplevd koronatidene som med stor pågang. Ja. Det har jo vært, fjoråret var jo veldig spesielt. Jeg tror vi har en 30% økning i fjor fra året før. Og året før var vårt beste år. Så. Ja vel. Så rett i vær som andre år. Ja, jeg vil si det. Det er bare så viktig at vi klarer å takle det. Og det har jo fortsatt i år. Så. Ja. I år har vi litt andre utfordringer. Fordi at i fjor var det jo både båter og motorer på lager. Både lokalt og sentralt. Mens i år har jo lagrene blitt tømt. Importørene er fri, og produsentene er fri, og lokalt sett er det jo gått ut, altså vi har på lager. Så det er jo en annen utfordring i år å klare mett markedet enn det var i fjor. Ja. Men vi var jo tidlig ute, så tradisjonelt sett har vi jo tort og satsa og kjøpt inn tidlig, så vi har egentlig gått veldig bra. Vi har problemer med å få tak i motorer, det er kjensgjerning. Så vi har jo nå en 20 båter stående som vi har selt, så vi ikke har en motor til.
og mange henvendelser som vi rett og slett ikke tør å ta i, fordi at vi vet ikke om vi kan levere. Så det er litt synd. Ja, det må føles ganske enerverende. Ja. Og du vet muligens ikke akkurat når de motorene kommer heller. Det er jo litt sånn kaotisk situasjon. Ja, det er fra uke til uke. Mm. Så det, det er ikke lett. Nei. Så, men vi må gjøre det beste ut av det. Vi kan ikke gjøre noe med det. Det er jo... Nei, og det er, folk har jo forståelse for det også. Ja. Det er jo ikke noe du styrer. Nei. Men vi kunne jo ha selgt mer og fått mer ut av det hvis vi hadde vare. Det blir spennende å se til neste år da, om interessen er like stor når koronaen forhåpentlig begynner å gi seg. Ja, det blir spennende. Jeg tror nok, jeg tror ikke vi får, mange spår jo en nedtur, men det tror jeg ikke, fordi at det er mange har fått øynene opp for båtlivet og kysten vår og ferie i Norge, så jeg tror det kommer til å fortsette, om ikke noe stor vekst, så tror jeg det kommer til å holde seg oppe. Ja. Det er bra sikker på. Så, det, og det er jo utvikling, stor utvikling på båt generelt. Det kommer jo nye modeller, folk vil bytte, folk vil ha mer komfort, og folk vil ha det enklere. Mm. Vi har jo planer om å bygge et båthotell nå. Okay. Så vi driver og jobber med tomt, og det er jo blitt populært. Det er jo en etterspørsel her nord som er kommet de siste årene. Ja. Sørfør har jo det vært vanlig lenge, men her nord har ikke båthotell vært noe særlig i skuddet. Men vi ser at folk vil ha det enklere. De vil parkere båten og komme og hente den på våren. Og så er det kanskje en litt ny generasjon båtfolk også, som nettopp ønsker å ha det enklere, og som ikke har den tradisjonen med å mekke ting selv. Absolutt. De vil bruke båten når de er på ferie, og vil ikke bruke tid på service og sånne ting. Mm. Det vil de ha gjort på vinteren. Ja. Og det passer jo oss veldig godt, for vi får utnyttet bemanning og vinterhalvåret på en annen måte. Så det blir spennende. Veldig spennende. Ja, du er ekspansiv, må jeg si. Du driver jo altså, du driver jo byggevare, du har sement og kunstgjødsel og båter og bunnpris og... mange gjerne i den. Ja, da. Vi har jo skipsekspedisjon og tankanlegg og gjestebrygge. Ja, gjestebrygge og bunkers og driv. Så du får dagene til å gå. Ja, da. Det er jo, men det er jo det som gjør at vi har hatt suksess og har suksess. Det er jo mangfold. Vi har klart å holde på mangfold. Ja. Så det er jo... Folk kjører jo langt både til vanns og til lands for å få utrettet veldig mange ærn på samme sted. Mm. Så det er der vi prøver å holde et bredt sortiment, og samtidig så vi må være konkurransedyktige og attraktive. Så det er spennende, men vi har sett at vi har lyktes med det. Det er ikke noe du bygger opp på noen år. Det er noe så, så det er jo videreført i programmet. Altså. Ja. Så du bygd stein på stein. Innarbeidet, folk vet hva det er, hva som er her, og hvor dere er. Og... Ja. Mm. Så det... Neida, så det... Det har gått veldig bra. Så det er et fint... Fin kombinasjon av mange bransjer. Ja, det er imponerende å turnere alt sammen, for du skal jo kjøpe inn og ha mange leverandører for å holde deg til, og... Ja, det. Det er jo det. Og holde tunga rett i munnen. Ja, det. Men vi er jo... medlemmer av kjedevirksomheter, både på dagligvaren og byggevaren, og for så vidt i båtsystemet, veldig gode kontakter, så det går jo veldig bra. Ja. Det er jo en annen type drift nå enn det var for noen år tilbake, i forhold til å... Du slipper å bruke så veldig mye tid på forhandling og krangling om pris, og det er på en måte staket ut og overordnet. Ja. Ja. Så du kan bruke mer tid på salg. Ja. På kundene her. Ja. Mm.
Ja, men da takker jeg for praten, Trond. Det var veldig, veldig hyggelig å få komme hit og oppleve stedet, og vi gleder oss til å kjøre båten rundt. Ja. Og så har vi allerede fått en liten forsmak på båtlivet her. Vi tok nemlig ferja fra Bodø ned hit, og fikk stå litt på broa og se oss litt om, og se noen av de stedene du har snakket om nå, Bolga blant annet, og Støtt var vi innom, og så da tenker jeg at vi skal ta en liten, vi tok litt av film underveis der, så da skal vi også vise litt fra ferjeturen ned hit. Det er jo en veldig variert kysten fra Lofoten her, for å si det sånn. Det er mange, mange utfordringer underveis. Det er langt sekk. Så det er det som gjør det litt, litt spennende, for at det blir såpass variert, selv om vi går samme ruta. Vi ser jo enda fire årstider på en dag, ofte. Navigasjonsmessig, er det noen spesielle utfordringer du vil peke på? Ja, vi går jo mye innerskjærs. På denne tiden blir det mer og mer fritidsbåter og kajakpadlere og den type ting. Ja. Folk tenker på det at når det er sol og fint vær, så er det ingen fare. Da slapper de av, men det er da du skal på vakt. Ja. Og det er både dårlig vær, du setter jo med rake rygger og følger med og er konsentrert. Ja. Og du kjører såpass fort. Jeg ser en båt der fremme, som en seilbåt, som går samme kurs omtrent, men den ser kanskje ikke deg, for han sitter og ser fremover. Vi må tenke på, jeg tenker som at de er ingen som at de ikke ser oss. Vi kan ikke forvente at de er. Nei. Men samtidig så har vi såpass hardt, og det er bedre for oss å gjøre en liten usving, når man skal begynne å krangle om leppen til. Hvordan er jeg fritidsbåt? Stort sett er du flink til å vise hensyn? Ja, stort sett er det spesielt når vi ser oss, men vi kommer så fort, og de hører ikke oss når vi kommer, men vi innhenter dem. Så da er det greit å gi deg et lite signal. Ja. Skvett litt, da? Ja, for plutselig så ser de etter den, ja, så hiver de over. Så. Da ser du den toppen, den norske toppen som ser bort der til høyre, fra fjellet. Kunne. Så ser du at du går ned i sjøen og går opp igjen. Ja. Der var det jo snakk om å skulle, det går ikke an å seile der, for det er ikke havet der, det er langt. Der var det snakk om at det skulle lages massasje. Ok, og for her kommer du ut på havstrekk, ja, så da har du åpnet det. Jeg kunne tenkt meg til å ta fritidsbåten ferdig for å ta sykkel, men også sånn. Kanskje bruker jeg en dag eller to på de øyene som er bare forbi hver dag. Mm. Jeg bor i Lofoten, så det er ikke så... Jeg er ikke mer kjent enn jeg at de igjen har jobb. Ja, det er jo fint begge steder, Lofoten og Helgelandskysten. Har du noen favoritt, eller er det... Nei, altså, det er klart, jeg kom fra Lofoten, så var jeg jo holdt på Lofoten. Men det er fantastisk over Helgeland også. Det er det. Men du går som maskinsjef om etter fast han bor i Sandnessjøen, så vi har jo det etter spørsmålet for meg. Det er sånn det beste. Neida. Vi kommer til fiskevær. Ja. Hva heter det her? Støtt. Det her er Støtt, ja. Fiskene har vært en utfordring. De kjøper en pakke, gjerne i lang helg på solfisk. Og så blåser det stiv guling, huskes fiskene drar på land, og de har kjøpt pakken og skal ha valuta, altså de fer ut. Sånn var det for før. Så det var klart en liten plassbåt, 2-3 meter sjø, han er vanskelig å få inn på rabat. Så det har vært en utfordring. Jeg har inntrykk at det er litt bedre. Det har blitt litt mer regulert, tror jeg, for det har vært noen stykke ulykker, hvor liksom en hel båt har gått under. Vi hadde en
hodet en utleiebåt som kom imot oss. Hvor det var tre mann ombord, og samtidig hadde ryggen mot kjøreretten i et trangt kjønn. Sånn at vi, ja, vi måtte ha en kraftig stopp der for å komme oss ut av situasjonen. Jeg skrev rapport på det, meldte inn til sjøfart, og så tror jeg det var faktisk direktoratet for samfunnssikkerhet som kjørte kampanjen etter grunn av det opp mot utleiere. Få fokus på det her med at det ikke bare var de som var til å vise til. Nei, så er det vel ikke alle som klarer å bedømme sjøen og strømsjø og... Det er jo det som varierte, at det er veldig lokale forhold.